I Sjømannskirken så opplevde jeg at Sjømannskirken var ikke helt som andre kirker. Og det skrev jeg en bok om, og det, litt av det skal jeg fortelle dere om. Jeg har et annet minne fra den gangen Arne og jeg var sammen på Gartenaria. Da jeg kom og skulle ha det innlegget mitt så kom det en kar mot meg som sa, er det Jampe, sa han? Ja, det er det, sa han. Du, da skal jeg si takk for sist, sa han, og det er over 50 år siden. Da var jeg 16 år og var ombord på Havmøy. Og så snakket de sammen, og så gikk vi inn og hadde dette foredraget mitt. Og helt til slutt, så var Kanopanna, var det du som ledet på, og sa, kan jeg få si noe? Ja, sa han, jeg kan klart du kan få si noe. Er det dårlig? Jeg nærmer deg.